Jeg ble mobbet på skolen på grunn av hudfargen min. Jeg ble utestengt og trakassert. Jeg hadde ingen venner og følte meg ensom. De kalte meg ting som neger og slave. Noen ganger fulgte de etter meg og banket meg på skoleveien. Jeg kunne komme hjem med store skader. Jeg hører mye om rasisme og hvor fælt det er for folk som blir utsatt for det. Men ingen vet det før man går gjennom det selv. Det fortjener ingen. Jeg tviler på at rasisme noen gang vil bli borte, men det er likevel viktig å kjempe mot det.